Velkommen til podcasten Villmarksliv. Mitt navn Halvard Lunde, og jeg redaksjonssjef i bladet Villmarksliv. I dag skal vi snakke om Norge på langs, og gjest i studio Mari Katrine Karlsen. Du kjenner kanskje som sånn hashtag tur med Mari på Instagram. I fjor sommer, 7. juli, så startet du å gå fra Nordkapp, og du hadde kompasskursen retning cirka sør. Og målet var vel Lindesnes? Yes. Ja. Vi er jo mange som drømmer om å gå disse lange turene, men du gjorde jo faktisk noe med det, og gikk da Norge på langs i fjor. Og vi har jo en del, hatt folk her før da, som vi snakket om langtur med og Norge på langs, og da spør jeg om hva er bakgrunnen for at en velger å gå en sånn tur? Det er mange grunner. Først og fremst så hadde jeg et stort ønske om å utfordre meg selv. Og da er Norge på langs den ultimate utfordringen. Men like mye så har jeg jo drømt om et større eventyr. Mm. Og så var det litt tilfelligheter i livet som gjorde at det passet veldig bra inn der og da. Akkurat i fjor da. Mm. Jeg var mellom studier og jobb. Det var egentlig bare å gripe sjansen. Hadde du gjort noen sånn lang tur tidligere? Jeg har vært på ukesturer og helgeturer og ja. Diverse fiske- og skiturer. Ja. Ja. Men du hadde en sånn, ganske sånn normal sånn friluftsbakgrunn, ikke noen sånn ekstrem varianten? Nei, jeg har jo vokst opp med søndagstur i marka, skitur med kvikklunch på toppen, og lærte å fiske av morfar som unge, men har ikke dyrket friluftsliv før ordentlig i ungdommen, da, oppi 20-årene. Ja. Mm. Ja, en god periode som ungdom, der jeg ikke holdt på med mye friluftsliv. Der jeg var en rebell ungdom. Det er vel klassisk det da, men min erfaring er jo at etter de den ville årene fra tenåring til litt over 20, så har du på en måte hatt et sånn oppvekst med friluftsliv, så kommer mange tilbake til det altså. Ja. Jeg setter jo veldig pris på den verdien, selv om jeg ikke har vokst opp med liksom ekstrem friluftsliv, så har det vært nok til at jeg har virkelig følt at jeg ville ta det opp igjen da. Mm. Men turen din hadde jo også et annet formål da. Mm. Og formålet var blant annet å samle inn penger til et godt formål, som var endometriose-saken, sa det riktig? Endometriose. Endometriose. Foreningen. Ja, foreningen, ja. Jeg skjønner at det er vanskelig å uttale. Ja, for å lære med det. Men dette er jo en tilstand som kun rammer kvinner, og inkludert av deg selv. Ja. Hva kan du liksom, for de fleste mannfolk og det, og vi har vel 90% mannfolk som lytter på til deg, 80 i hvert fall. Ja. Det er mange som ikke vet hva det handler om. Ja. Endometriose er, kort fortalt, hos mange kvinner så vokser noe som ligner på livmorslimhinnen utenfor livmoren. Mm. Og det er vev som fester seg forskjellige steder i kroppen. For eksempel bukhulen, tarm, blære, forskjellige steder inni kroppen. Og dette vevet er inflammatorisk, så det skaper betennelse og smerter. Ikke bare mensensmerter, men også smerter utenfor syklusen, så dette kan komme og gå. Det er en kronisk sykdom som veldig mange er plaget med. Mm. Og så er det noen som klarer å leve med det fint. Noen som ikke oppdager det før kanskje de prøver å få barn, og finner ut at det er noen problemer da, som gjør at de ikke kan få det. Og denne sykdommen, sammen med søstersykdommen som heter adenomyose, det er mye av det samme, bare at det går på livmor. De to sykdommene til sammen rammer 500 000 nordmenn. Ja, det er mange. Altså kvinner. Kvinner, ja. Så det er veldig utbredt, men ikke forsket på. Mm. Og det er jo selvfølgelig vanskelig for forskere å forske på kvinnehelse, fordi vi er kompliserte. Ja. Og har masse hormoner og ting som skjer. Og da blir det ikke forsket på. Og det er jo veldig synd. Så dette er jo en sykdom jeg har oppdaget for 3 år siden, så fikk jeg diagnosen. Sånn at for meg så er jo det en hjertesak da. Mm. Og da var det veldig fint å kunne bruke stemmen min og turen da, til noe mer. Ja. Ja, men dette kan også være veldig smertefullt, også, jeg har skjønt, for mange. Da. Ja, som jeg nevnte, så er det jo ikke bare smerter
i syklusen, altså når du har mensen og sånn, men det kan være tilfeldig smerte som kommer og går, og det kan være, det kan for noen føles ut som knivstikk i mage, underliv, underlivskramper, du blør veldig mye når du har mensen, og det er jo veldig problematisk da, og vondt, ikke minst. Ja. Så er det veldig mye følgesplager, og altså andre typer sånn mage-tarmproblemer og migrene og forskjellige ting da, som veldig mange opplever. Det, jeg har migrene for eksempel. Ja. Nei, det høres jo veldig ugreit ut da. Så, ja, det er det skaper en ekstra dimensjon til tur i hvert fall. Ja, ja. Kjenner på at jeg er glad mann i dette tilfellet i hvert fall. Så. Men, du var jo diagnostisert, sier du, og så var du operert 3 måneder før du sto på Nordkapp. Og det høres ut som en ugrei opplading da, for en lang tur. Det er nyoperert og med en diagnose og ja. Det er ikke optimalt. Nei. Jeg tror ikke lekene anbefaler det. Nei. Jeg har selvinnsikt nok til å vite at det jeg har gjort er ganske ekstremt i forhold til at jeg ble operert 3 måneder før, april 2023. Sto på Nordkapp 7. juli 2023. Og kroppen min hadde akkurat klart å hvile seg litt grann. Men jeg jobbet jo, altså kroppen jobber jo med å restituere i et halvt eller et helt år da, ofte, etter en sånn operasjon. Men så skal det sies at operasjonen min var på en måte vellykka, det var ikke noen komplikasjoner og sånne ting. Og jeg ante jo ikke hvordan resultatet etter operasjonen skulle være. Så det var jo litt sjansespill. Og så hadde jeg bakhodet at hvis jeg føler meg relativt bra, klarer å gå, klarer å hoppe, altså froskehopp hjemme da, altså klarer å bevege meg litt etter de 3 månedene, så skal jeg i hvert fall prøve. Det var innstillingen min da. Fordi det verste som kan skje er at jeg på en måte må avbryte da, eller snu. Men hadde du planlagt turen på en måte før operasjonen, eller som en konsekvens av operasjonen på en måte? Det var egentlig et, det frøet ble vel sådd et års tid før, og ja, jeg begynte å leke med tanken, hadde lyst til å utfordre meg selv og oppleve en sånn langtur. Men så visste jeg samtidig at jeg sto på en hasteliste for operasjon. Sånn at, ikke sant, det er mangel på kunnskap da, om endometriose, som gjør at sykehuskøene er veldig lange, for det er bare noen steder du kan operere deg, hvor de er virkelig gode. Jeg var på Ullevål, der var det lang kø. Selv om jeg stod på hasteliste. Så jeg visste på en måte at den kom, så jeg visste ikke når. Men det viste seg jo at jeg turte i hvert fall da, å prøve, kan du si. Men du hadde planlagt å gå på en måte fra nord til sør, med start på sommeren? Ja, og veldig mange, og de fleste begynner jo i sør, på Lindesnes, men gjerne mai, eller altså alt fra mars til mai, juni senest. Men jeg hadde ikke mulighet til å begynne for juli, på grunn av operasjonen, men også fordi jeg leverte en mastergrad i juni. Så for meg var det naturlig å starte på Nordkapp. Også fordi at hvis du går for sent på året, så går du jo mot snøen i Finnmark og mørketiden. Så for meg var det naturlig å snu det da. Ja. Men gjorde du noe spesielt sånn for å trene deg opp til turen? Du kan si jeg rakk det ikke, på grunn av at jeg restituerte etter operasjonen. Ja. Men du kan si, jeg har jo prøvd, jeg har alltid utnyttet de gode dagene hvor jeg ikke har hatt smerter da, i forhold til endometriose. Sånn at de 2 siste årene da, før Norge på lang, så har jeg jo prøvde å være så aktiv som mulig når jeg har hatt gode dager. Og så har det vært en uke hvor jeg har for eksempel ligget rett ut og sånt. Så det har jo vært variert, men jeg har jo en helt ok kropp da, selv om, altså aktiv kropp, selv om jeg på en måte ble veldig tilbakesatt da, rett før turen. Ja. Men så har jeg jo for eksempel drevet med friluftsliv altså noen også flere år, som gjør at jeg på en måte har rutinene inne, ikke sant? Så jeg var ikke bekymret for liksom, teltrutiner eller sånne type ting. Ja. Fikk du testet liksom utstyret godt før du dro av gårde, eller var det litt... Ja, store deler, fordi jeg hadde mye av det fra før. Det var ikke sånne store innkjøp
før turen. Men det var jo, ja, jeg har jo måtte jo ja, til innkjøp med noen ting, men for det meste sånn, altså førstehjelp og sånn type ting. Ja. Reparasjons, altså ekstra reparasjon, ja. Sånn type ting da. Men du kan ikke, du har jo delt veldig mye på Instagram da, og så så den andre første dag-filmen eller noe sånt da. Ja. Kan ikke du ta oss tilbake nå, den 7. juli i fjor, og liksom fortelle liksom hva som gikk gjennom toppetasjen da, når du sto der, og du hadde kanskje noen med deg som du vinket farvel til, og litt sånn. Jeg tok faktisk flyet opp til Alta alene, men jeg bodde hos en som heter Gina Johansen. Hun har jo, skal jo gå til Sydpolen snart, så hun er kjent for noen. Jeg fikk lov til å bo der, og ble kjørt ut av henne da, og kjæresten. Så jeg fikk hjelp de første dagene, fordi jeg hadde jo en ganske et dårlig utgangspunkt og en dårlig kropp. Sånn at de kjørte sekken min noen kilometer de tre første dagene. Ja. Og det er fordi det er asfaltetapper. Og jeg gikk for eksempel gjennom Nordkapstunnelen. Oh, ja. Sånn at jeg fikk litt hjelp da. Er det lov? Ja, det er faktisk, det er gangvei. Oh, ja. Ja. Det er 7 kilometer. Okay. Så du må gjennom. Ja, vel. Ja. Nei, men altså, veldig, veldig mye følelser. Både, altså mye glede. Ja, så du, i jeg den videoen som lå ute, du virket nesten litt sånn euforisk da, at du endelig var i gang og ja, litt sånn lykke. Veldig ruset på livet. Ja, ja. Ja, men det blir litt sånn ut av deg selv opplevelse, fordi det gikk ikke helt opp for meg kanskje, men jeg skjønte liksom at herregud, jeg har 5 måneder på meg, hvor jeg kan være ute, og aner ikke hva som skal skje. Jeg vet at jeg bare skal gjennom masse fine områder. Ja, veldig mye følelser, men også en liten sånn frykt for hvordan kroppen min skulle på en måte reagere over tid da, også. Så det lå på en måte i bakhodet. Men selvfølgelig så den første dagen så var jeg ja, spent og gira. Ja. Men hadde du en type sånn backup-plan hvis kroppen ikke skulle fungere? Hadde du liksom tenkt at du kan avbryte når som helst, for eksempel? Jeg har egentlig ikke i løpet av turen tenkt at liksom, nå skal jeg gi opp. Men det er fordi jeg var så innstillt på at jeg må bare endre ting hvis jeg må. Men i utgangspunktet så hadde jeg jo, jeg liker å liksom, vi så ser og setter meg mål og sånn, og jeg er veldig for men ja, mental trening og sånn. Så jeg prøvde egentlig å bare visualisere at jeg skulle gå hele turen. Fordi det var det jeg ville, og det var det som var planen. Men så jeg hadde ikke liksom planlagt noen ting sånn vismatte dersmatte. Selvfølgelig er det en realitet da, på et punkt, hvor du kanskje, håper å si hvis du brekker beinet, eller ligger og ikke klarer å gå, så må du kanskje avbryte, ikke sant? Det er en realitet selvfølgelig. Men hvordan hadde du ordnet liksom denne planleggingen med det er jo litt sånn logistikk og utstyr, og hadde du lagt opp et opplegg for det? Ja, jeg hadde planlagt, altså for det første så jeg snakket mye med 2 jenter som har gått Norge Blanks for 2 og 3 år siden da. Og jeg har forhørt meg mye om sånn i forhold til depot og logistikk og også sånn kontaktinformasjon til folk som jeg visste har tatt imot depo før, for eksempel. Okay, ja. Det er jo mange, det er veldig mange praktiske ting som må løses rundt Norge på langs, og jeg pakket ferdig depoer, jeg tror det var 16 depoer, pappesker full av real, snacks, ja, havregrøt, diverse, og litt sånn nye truser og litt sånn høstklær da, ute ved høsten, sånne type ting. Sånn sett forberedte jeg ganske godt, og så lot jeg mamma og pappa supplere med det jeg trengte da, hvis jeg ringte og sa jeg trenger dette til neste depot. Og så shippet de det for meg. Ja. Og det fungerte greit? Det fungerte greit. Det eneste er at i Nord-Norge så tar det veldig lang tid med posten. Ja. Så jeg ble ikke sittende da, og liksom vente på en posteske. Nei. For jeg var såpass føre ja. I planleggingen. Men det er greit å vite at Sende ting i god tid. Ja, i hvert fall hvis det er sånn indre Finnmark, eller altså, ja.
gått opp i Dalom. Men dette var altså privatpersoner da, som synes det okay å ta imot? Både og. Altså, ja. Post i butikk, ja. Det går det jo an. Mm. Å sende på ditt eget navn, med det som heter posterestante, som sånn, ja. Du tar det ut på ditt eget navn. Eller så det fjellstuer og privatpersoner. Ja. Så egentlig både og. For det jo sånn som, jeg hentet for eksempel et depot i det heter Katterat, oppe i Narviksfjella. Mm. Det jo ingen, det bare togforbindelse dit. Ja. Så da måtte jo han som drev stua, hente den nede i byen, og jeg var veldig avhengig av at han, ja. Ikke sant, gjorde det i god tid, når han hadde tid. Ja. Ikke dagen før, for å frakte opp med tog og sånt. Ja. Det var jo kredd til han da. Ja, shout out til Ketil. Ja. Litt tilbake til turen, altså etter det, liksom, hvordan var for eksempel den liksom, første natta i telt, og sånn, hva er det den tenker på, hva liksom, disse første dagene, og hva skjer oppe i toppetasjen? Som sagt, så jeg tror ikke jeg på en måte innså hva jeg egentlig skulle ut på da. Det tar liksom litt tid, det er en modningsprosess, ja. Å skjønne hva du driver med. Men egentlig mye glede oss, altså jeg var spent de første dagene. Og ja, tenkte, jeg satt mye og reflekterte over, jeg skrev dagbok for eksempel da, under hele turen, og prøvde å virkelig reflektere over på en måte, hva jeg skulle inn i, og hvor heldig jeg var da. Altså, det jo et kjempeprivilegie. Mm. Så ja, bare veldig mye liksom, positive følelser da. Vi har jo snakket om, jeg var på et arrangement du var, da snakket vi om denne, det kom inn denne langturbobla da. Hvordan, altså punkt 1, finnes den? Og eventuelt hvor mange dager tar det før den liksom kom inn i denne følelsen at liksom, ja, dette kan jeg og vil jeg holde på med til evig tid? Ja, det er et godt spørsmål. For meg tok det kanskje 3 uker. Oh, ja, før jeg 2-3 uker før jeg kom inn i langturbobla. Ganske lang tid. Før så har jeg fått litt en langturbobla av en ukestur, eller en 2-ukerstur i fjellet. Og ganske fort. Men jeg tror det bare er, du vet, det er ganske overveldende når du vet at du har 5 måneder til rådighet. Så det tar nok litt tid å komme inn i de rutinene og sånne ting, og da, før du på en måte føler at ting, altså for eksempel teltrutiner og sånn, det går jo veldig på automatikk etter hvert. Ja. Og da er du, da føler jeg at du på en måte er enda mer inn i bobla når alt bare føles så naturlig da, ja. At du er i en sånn flow hvor alt bare glir. Du er liksom de samme rutinene hver måned for å komme, gjøre klart til tur. Og, ja. Og så er det noe med at du begynner å innse at jeg skal ikke opp klokka 8 for å gå på jobb. Jeg skal opp, ja, kanskje 7, eller, jeg er veldig glad å stå opp tidlig, men jeg skal opp tidlig for å bare gå. Ja. Og jeg skal se på stein og høre på fugler i hele dag. Det er sånn merkelig følelse. Ja. Men det tok litt tid. Men altså helsa etter operasjonen, når det har gått noen dager og for så vidt uke, fungerte kroppen? Den første måneden så fungerte kroppen overraskende bra. Det var selvfølgelig sånn at jeg kjente litt det jeg definerer som lette mensensmerter. Og det er jo liksom, jeg har jo hatt så mye smerter i mitt liv at jeg er litt vant til å ha vondt og smerter, dessverre. Men det var egentlig overraskende bra den første måneden. Men så ble jeg jo plutselig veldig dårlig da, etter en måneds tid. Og jeg delte jo om det også på sosiale medier. Jeg er veldig opptatt av å vise at det ikke bare er glansdager. Og jeg hadde jo et veldig dårlig utgangspunkt for turen. Så det ante meg jo at det kom dårlige perioder på 5 måneder som nyoperert. Det som skjedde var at jeg fikk mensen. Og det kan jo skje. Men jeg fikk mensen eller jeg lå og blødde veldig mye i 5 dager. Og det er når du har endometriose i tillegg, så er jo det veldig brutalt og veldig vondt. Jeg klarte ikke å gå, og jeg klarte i hvert fall ikke å ha på meg tung sekk. Og ja, veldig utmattet. Og jeg kjente jo på kroppen at
det kom til å bli krevende å legge ut på da, altså de neste to etappene mine var på over to uker hver. Mm. Og det er jo da ned over svenske grenser og ned Padjelanta blant annet, som er sånn noen lange etapper. Så da begynte jeg å kvele da. Ja. Jeg lå jo, jeg holdt på å si, ikke sengeliggende, men teltliggende i en uke, hvor jeg begynte å kverne. Jeg ringte hjem. Du sier kverne, da tenkte du en plan B, liksom, ikke sant? Ja, jeg begynte å rett og slett tvile på om kroppen min klarte da typ en måned da, mm. med veldig, altså ekstra tung sekk, på grunn av liksom større depor. Mm. For jeg kjente jo, jeg prøvde å ta på meg sekken og kjente at altså når du har på da hoftebeltet rundt ja. Eggstokkene som er da ømme og du har vondt, mm. Så har du sånn trykk fra vekta på sekken i tillegg. Ja. Det var ikke optimalt. Og ja, jeg ringte litt hjem for å spare med de hjemme og ja, begynte å tenke da på andre alternativer. Og da endte jeg med at for det er litt den der ja, jeg husker ikke hvem som sa det, av venn eller familie, men jeg skal jo være en person etter denne turen. Ja. Og det er et veldig fint, veldig godt sagt. For jeg har en tendens til å pushe meg selv litt ja. Mye noen ganger. Så det var litt, jeg måtte være litt realistisk med meg selv, og tenke at jeg er faktisk nyoperert. Mm. Må ikke glemme det. Jeg glemte det innimellom. og da endte jeg med at jeg fikk tak i sykkel i Narvik ja. Og sykla i stedet for å gå da, de ja. Etappene ja. På en måned, så sykla jeg sørover. Da sparte du kroppen litt da. Ja, og så kan du si det, når du har underlivssmerter så er det ikke optimalt Nei. Å sitte på et hardt sykkelsett da. Men det var en bedre avlastning da. Det var bedre enn å gå. Ja, det ja. Var det. Men når du ligger sånn altså, i teltet på femte dagen og sånt, er ikke det lett å tenke at dette går ikke på en måte? Jeg må gi opp. Jo, det er det. Men jeg hadde så høy motivasjon da, mm. for å ville klare turen. Og ikke minst, jeg var sulten på eventyr. Ja. Og det var mye større for meg enn å gi opp da. Ja. For jeg vet også hvor mye friluftsliv gir meg. Altså det gir meg veldig mye, både psykisk, men også altså, den fysiske helsa mi mm. da, i forhold til smerter. For jeg klarer å puste bedre når jeg er ute mm. som gjør at bekkenmuskulaturen min slapper av, altså det er fysiske ting som skjer med kroppen, ikke sant, når du er ute på tur, og jeg har det mye bedre mentalt. Det er jo masse forskning som viser at det er kjempebra for psyken å være ute. Ja da, lavere blodtrykk får en, og det er jo bevist ja, ja. Og det er jo bare tenker stresshormoner, korte forsøk som ja. Jeg lærte her for litt siden at det mm. Det er ganske små grep da, som skal ja, til. Ja. Men jeg kjente liksom at det er så mye større da, den lysten mm. og motivasjonen, enn mm. å gi opp. Kanskje det er tross alt triveligere å ligge ute i et telt i naturen og være ja. Litt halslakk enn å ligge i en seng og ja, ja. Føle at den på en måte ja. Kanskje har feilet da. Det pleier jeg å si, at jeg vil heller ligge ute i et telt og ha vondt da, og kunne ligge og se på noe fint, mm. enn å ligge i senga og se i veggen. Mm. Mm. Men du startet jo i nord og gikk gjennom Finnmark, og så har du jo, du sa jo til meg her at det var liksom Finnmark og starten var den fineste delen av turen. Ja. Hva har du begrunnet det med? Det er menneskene, ja. Kulturen og naturen. Ja. Ja. Klisjé. Ja, for folk er annerledes i nord, det er hyggelige folk. Mm. Jeg må si at jeg har jo bare møtt gjestfrie folk ja generelt, gjennom hele turen og i hele Norge. Men det er noe spesielt med Finnmark. Du kjenner det på energi når du er der, mm. og når du møter menneskene. Mm. Og samekulturen har jeg veldig respekt for, og var veldig nysgjerrig på. Mm. Jeg ble også, altså møtte same midt på fjellet, og fikk var med og bygde en trapp over altså reinstyrgjerdet deres, ja. Og slo en prat, og fikk smake på tørka reinkjøtt. Fikk liksom, ja, de delte mye av seg selv, og det de drev med, ja, det var veldig, veldig mange fine menneskemøter da, som var helt tilfeldige der oppe. Mm. Som også gjorde at det var fint, men altså, naturen
Det jo helt fantastisk der oppe. Mm. Men så var jeg veldig heldig da, det skal sies, fordi jeg begynte jo der oppe i juli, og juli-august var, altså... Da var det vått her i sør i hvert fall. Da kom Hans på Østlandet, ja. Og jeg ble veldig skånet for det. Ja. Jeg hadde en, altså det var en tørkeperiode i Finnmark. Jeg tror ikke det hadde vært så bra på mange tiår der oppe, mm. som akkurat da jeg var der. Så det var for varmt og for tørt til myggen. Ja. Så ganske heldig og sikkert historisk at jeg slapp unna den myggen også. Ja. Men det, selvfølgelig så gjorde jo det at opplevelsen ble enda bedre da. Det, jeg skjønner jo det. Skjønner jo at det kan være mye verre med mye mygg da. Selv om jeg føler at jeg ikke synes det så veldig irriterende. Ja. Men da tok du liksom indre filéen da, på først på turen. Var liksom resten av landet en liten sånn nedtur der da, eller var det... Nei, det, jeg skjønner at du spør, men nei, det var jo ikke det, fordi alt er så fint på sin måte. Ja. Det er så mange fine steder som har sine særheter da, og for eksempel Skarvheimen gjorde jo veldig inntrykk på meg, og det er jo for, altså sånn, det er jo et litt elsk-hat forhold, det har jeg fortalt om før, men det er jo veldig, veldig, veldig steinete, det er jo bare stein, men samtidig så liksom goldt, som det heter da, og liksom even, altså det er som å gå i et litt eventyr, på en måte. Så det er så mange fine steder da, som har sin sjarm. Ja. Så jeg kan ikke mislike fjellene i Norge. Nei, det er vanskelig. Men du gikk jo i hvert fall store deler av turen alene. Og når du går sånn både 2 og kanskje 3 mil om dagen, jeg vet ikke hvor lange dagsetapper du hadde, ja. men da får du jo tid til å tenke da, med mindre enn har lyd på ørene eller andre ting som forstyrrer deg. Men... Ja, du får, det er på godt og vondt. Du får mer enn nok tid til å reflektere og rippe opp i fortiden. Ja. Reflektere over altså, livet, ting som har vært, traumer. Altså, at du rekker jo virkelig å gå gjennom alt. Og gjøre det opp en del altså, tanker og meninger om kanskje, altså, det liv du lever nå, ikke sant? Er det, ja, virkelig kjenne på hva som er viktig for deg, da. Ja. Det føler jeg virkelig at jeg har gjort. Men kom det opp ting som du på en måte hadde glemt? Altså sånn fra barndom eller ungdom, eller sånne ting, at liksom plutselig så kom du på en rar episode eller hendelser du skulle... Ja, sånn, altså, når du går og tenker over, altså, det dukker opp masse altså, minner, da, som du sier, da, sånne ting som skjedde i barndommen, sånn. Og det gjorde jeg. Mye. Og bare, jeg har hatt en kjempefin barndom, sånn, så for meg var det veldig fint da, og komme på sånne morsomme, fine episoder. Men så er det jo litt sånn meditativt da, det der med liksom, den andre å sette en fot foran den andre og bare gå, og nesten, altså uten å tenke nesten da. Erling Kagge sier jo det, at å gå er en meditativ tilstand. Ja. Og det støtter jeg veldig. Det er jo... Jeg setter meg ikke... Jeg har prøvd da, å sette meg ned og meditere. Altså sånn, i lotus og fullpakke. Men min form for meditasjon er nok å gå da. Å gå i naturen og fjellet, i stillheten. Og det er veldig kraftfullt. Ja, for enkelte som liker har lyd på øret, selv når du går alene i naturen og sånt. Og det, jeg skjønner jo det også, men... Altså, det må jo folk velge, men jeg synes det forstyrrer deg. Ja, jeg er kjempeglad i musikk. Jeg hører på all type musikk, og helt avhengig av humøret mitt. Ja. Så jeg hører på mye musikk, men jeg hørte, altså på 4,5 måneder så rekker du å høre på litt musikk. Ja. For at det er jo, noen ganger trenger du en input, særlig når du går over Lena over så lang tid. Men jeg var også veldig opptatt av at jeg ikke skulle høre på musikk og podcast og sånn hele tiden da. Så jeg hadde liksom en fin balanse, føler jeg. Ja, ja. Det er viktig for meg også med den stillheten da. Men du hadde jo også selskap på deler av turen? Ja, jeg startet jo, det er også kanskje grunnen til at jeg ikke kom inn i turbobla med en gang, og det, jeg startet jo med min daværende kjæreste, som nå er ex.
Sånn kan det gå. Ja, man finner ut av ganske mye på en langtur. Nei, så jeg gjorde slut under Norge på langs, faktisk. Ja. Men jeg hadde besøk av han i 2 uker, som for så vidt var fint, fint der og da. Men ja, man finner ut av mye ting, ja. Så ja, man får rom til å tenke. Ja. Og så hadde jeg besøk av Stine Mikkelsen, ja, bedre kjent som Stine og Malamutene. Ja, da. Ja, hun har jo faktisk skrevet artikler for Villmarksliv. Ja. Så jeg gikk med henne, da skulle vi egentlig krysse Hardangervidda og gå sørover. Ja. Men så ble vi jo, eller ja, det var senhøst, nysnøen kom, ja. 60 cm nysnø på et døgn, som gjorde at vi måtte da endre litt rute da. Ja. Men det var kjempekoselig og fint å ha litt besøk. Jeg trengte jo det da, mm. For da var jo jeg liksom, ja, i en tilstand hvor jeg faktisk kjente at jeg trengte besøk. Mm. Og det var ganske langt ut i turen. Men før det så var det veldig fint da, å gå mye alene. Ja, så, mm. Men det var uplanlagt egentlig litt da? Det... det var spontant, ja. Ja. Vi kjente hverandre så vidt. Ja. Og nå er vi veninner etterpå. Men ja, vi... ja, det var så helt spontant egentlig, mm. At vi... at hun slang seg på, og det er jeg veldig glad for. Men kan ikke du, nå har vi jo nevnt deler av ruta da, men kunne ikke du bare sånn i hovedtrekk tatt oss gjennom ruta fra nord til sør? Ok, så... hvis du husker. Jeg, mellom Nordkapp og Narvik gikk jeg, mm. via Reisadalen og Kilpisjärvi i Finland. Mm. Fra Narvik så syklet jeg, og i stedet for å sykle E6, som er veldig, altså, mye støy og trafikk. Og skummelt. Og skummelt. Så syklet jeg ut Lofoten, tok ferja til Bodø, rett østover. Og så syklet jeg Helgelandskysten, sør. Det er flott. Ja, det var, du kan si, det var en nedtur å bytte til sykkel der og da. Mm. Men gud, så fantastisk det er langs kysten. Ja, det er fint der. Var det greit å sykle, det var kyst, kan det hete kystsveien, eller noe sånt? Ja, kjempefin. Mm. Og du kan si det var, kan det ha vært september? Ja, så... jeg, altså, de månedene går litt inn i hverandre, litt, men litt hverdagen hadde i hvert fall startet. Og... ja. Ja. Så det var ikke kjempetrafikert. Nei. Og den så... verste tungtrafikken går vel på E6? Ja, den gjør det. Så, ja. Som også var grunnen til at jeg ville sykle langs kysten. Jeg syklet ned til Trondheim, og så hadde jeg en omvei til Røros, så egentlig ganske østover, ja. Og så via Folldal til Jotunheimen, ja. Og det var også fordi, altså, ja, for å unngå E6, men også jeg fikk bare et innfall om at jeg vil besøke Røros, har ikke vært der siden jeg var liten unge, og Folldal elsker altså Rondane Dovrefjell, så det ble jo litt sånn rundtur der. Og så begynte jeg å gå igjen fra Jotunheimen. Mm. Gikk til over Skareveien, altså da til Hardangervidda, skulle krysse, hadde 2 forsøk. de hadde tatt ned sommerbruen i tillegg, ja. Og høy vannføring. Det gjør det jo litt vanskelig, faktisk. Nysnø, is, ja. På elvene. Prøvde, ja, 2 forsøk. Reiste med Stine østover til Femunden. Gikk fra Femunden til Magnor, altså Finnskogleden, blant annet. Mm. I Bjørneland. Ja. Det var skikkelig kult. Dit skal jeg tilbake. Masse ulvespor, bjørnebæsj. Såg du bjørn eller ulv? Eller? Nei, dessverre. Hadde du på følelsen at han var i nærheten? Eller? Ja, faktisk. Ja. Bjørn. Ja. Ja, jeg... det er mange som snakker om det, at de har liksom en sånn følelse av at de blir i jakttatt. Da. Ja, 2 ganger så hadde jeg veldig sånn sterk følelse. Ja. Men de ser jo deg lenge før du... ja, du har ikke sjans. All sånn forskning viser jo at bjørnen stikker av. Ja. Så. Ja, og det er derfor jeg sier liksom dessverre, for jeg vet at altså brunbjørn i Norge er jo ikke, nei. Den er jo ikke hissig som grizzlybjørn, så jeg hadde jo håpet at jeg skulle se bjørn. Men kanskje neste gang. Ja. og da da hadde jeg gått en god distanse da, som jeg på en måte manglet, for jeg fikk ikke gått Hardangervidda og Bykle og sørover da. Men jeg ville fortsatt ha en liksom symbolsk avslutning. På Lindesnes. Og da valgte jeg å reise sørover, og gikk fra Josland til Lindesnes, som er den, ja, siste etappen på en måte. Siste etappen. Ja.
Og da sto jeg på Lindesnes 18. november. Mm. 135 dager. Ja. 4,5 måneder. Mm. En drøy tur. Det en drøy tur. Tenker du at liksom, ja, du prøvde jo å starte fra nord for å unngå snøen, men du... Ja. Jeg ble jo møtt han likevel. Du traff han likevel. Ja. Det var kanskje... Det var tidlig vinter i fjor, kanskje. Ja, men det var ganske tidlig vinter, faktisk, i fjellet. Mm. Og jeg er veldig glad jeg ikke prøvde å krysse vidda, for det viste seg jo at de 60 centimeterne med nysene ble jo da til 80 og 1 meter, altså den uka etterpå. Det hadde blitt tungt å gå, for å si det sånn. Det hadde blitt tungt og ganske skummelt. Kanskje umulig, faktisk, å gå på beina i hvert fall. Ja, altså det var veldig høy vannføring. Ja. For jeg merket allerede det i Skarveimen da jeg gikk der. Jeg hadde jo noen gråve elvekrysninger, hvor jeg var livredd. Ja. Så jeg merket jo, jeg så jo at winter is coming, for å si det sånn. Ja. Ja, når du hadde du noen forhåndsregler når du krysset elva og sånt, og så bare fant du den beste plassen og gøtsa? Ja, altså jeg hadde jo ikke noe annet, jeg ville jo fram, selvfølgelig, men det er jo, jeg så jo an, og jeg har jo gått opp og ned noen elver, og jeg tatt av meg sekken og altså gått og analysert før jeg har krysset. Men ja, det var ganske høy vannføring der en periode, altså. Mellom Jungstadshytta og Kongsfjelleren, for de som er veldig kjent i Skarveimen, så var det at det er noen daler som har noe, ja, liksom foss. Der jeg gikk, så var det fossefall, og så kom elva, og så var det nytt fossefall, så det var veldig drag da, i de elvene som jeg krysset. Og da er det ganske begrenset hvor du kan krysse, da, for det er ganske sånn, det er bare noen 20 meter da, elv, med skikkelig drag. Og da er det jo på å krysse, da. Ja, og du kjenner jo liksom at du setter en fot ut, og staven bare fyker til venstre, og bare, du må jobbe. Ja. Helst ikke miste fotfester, da, for å si det sånn. Og det var et par ganger jeg var livredd. Fordi, hvis jeg hadde trynet, og du er alene, ikke sant? Jeg har jo selvfølgelig en inreach med SOS, men det hjelper jo ikke når du har svimt da. Altså, da er det for sent. Ja. Og spesielt hvis du svimer av i en elv, så er det litt kritisk da. Ikke bra. Men du har jo allerede nevnt et par sånne navn her da, men altså, var det spesielle møter med mennesker som liksom satte spor? Flere. Ja. Mange. I Alta for eksempel, eller ikke i Alta, men... Jeg kom jo ned til Masi, en kjempelite tett sted, hvor eksen min skulle hjem, for han hadde vært med meg i 2 uker. Og vi hadde 4 dager til rådighet før han skulle dra til Alta, eller fra Alta flyplass. Og da tenkte jeg, perfekt å ha, det var 4 hviledager for meg, når det hadde gått 3 uker. For da, ja, jeg tenker at restitusjon er viktig i starten. Og da, plutselig så møtte vi en tilfeldig mann, som heter Eirik, driver Holmen Husky i Alta. Hadde bare satt ut noen garn, han, i vannet rett borte i høgget, og tilbydde oss overnatting der. Vi fikk bo der, og det er i Alta da. Ja. Vi fikk en ride bort dit, og bodde der og koset med husker, og besøkte Alta sentrum. Jeg snakket med Altaposten. Ja, det var skikkelig hyggelig, og så kjørte han meg tilbake da, når jeg skulle gå videre server. Ja. Så det var liksom lite pitstopp i dem Alta, men altså, helt tilfeldig menneskemøte. Gjestfrihet, altså gode samtaler om meningen med livet, som møter så mange tilfellige mennesker da, på en sånn tur. Nesten alt det. Men apropos å møte mennesker sånn, altså du, når du går sånn alene da, blir du liksom sugen på å møte folk, eller tenker du at det er nesten litt skummelt å måtte forholde seg til folk igjen da? Både og, altså underveis så var jeg var veldig innstillt på at jeg skal være åpen og alltid altså, blir jeg tilbudt en kaffekopp, så sier jeg ja, da. Altså, med mindre du får en veldig dårlig magefølelse, da. Det er jo, jeg har jo faktisk hatt noen episoder hvor det har vært litt sånn, det jeg kaller creepy
mannfolk som ja, du vil bare få en ja. En følelse av at dette ikke helt ja, at det ugreit. Ja. Men utenom det så har jeg hatt en veldig sånn jeg skal være åpen fordi jeg møter og liksom ja, slå en prat. Ja. Og ikke rushe da, selv om du på en måte ok, du har 2-3 timer igjen før du skal slå camp, men du vet aldri hvem du møter heller da. Nei. Og liksom hva man hvem man kommer i prat med. Mm. Så du kan si under turen så har jeg egentlig prøvd å være åpen og sosial, og det har egentlig vært veldig fint, for jeg har vært mye alene. Mm. Så det har vært fint å få litt input og skravle med lokale mann på jokeren, og, ikke sant? Ja, få litt utløp for prat. Men du var jo aktiv på sosiale, altså på Instagram da, så fikk du utløp for litt sånn kommunikasjon og menneskekontakt der på en måte? Jeg tror jeg hadde dekning kanskje en gang i uka okay. i gjennomsnitt. Ja. Og da hadde jeg jo det var ikke hver uke jeg la ut mye, men det er jo også i forhold til at jeg hadde en innsamlingsaksjon. Mm. For jeg egentlig den personen som kan legge bort mobilen en måned på tur, eller sånn. Hvis jeg bestemmer meg for det, så vet jeg at jeg har godt av det. Så jeg har ikke behovet for den stimulien, men jeg hadde jo en innsamlingsaksjon, hvor jeg også gjennomførte en del sånne utfordringer underveis da. Ja. Sånn at jeg følte opp den innsamlingsaksjonen og la ut mye innhold på grunn av å engasjere folk da. Mm. Og liksom ta med folk inn i turen. Ja. Og ja, som sagt, jeg gjorde jo en del utfordringer underveis. Jeg fløy for eksempel paraglider ut på høsten. Så det var jo på en måte en veldig fin måte å dele mye av turen på da, og den innsamlingsaksjonen. Og det gjorde at jeg så at når jeg var aktiv, så kom det jo mer penger inn på innsamlingsaksjonen, ja. For eksempel. Det er nytt å fortelle ja. Om den holder på med, vet du. Så, ja. Ja, folk er engasjert, og har jo fått mye tilbakemeldinger om at folk følte at de var med på turen, fordi jeg la ut om det. Ja, du la ut, og skrev masse både på godt og vondt, skulle jeg si. Da, så. Ja, med grining og alt mulig. Ja, men det er jo veldig greit, tenker jeg, for mange å se at det ikke bare er et glansbilde, for det er jo, altså Instagram er jo ofte glansbilde av den gode siden. Jeg er litt opptatt av det, fordi altså, man ser så veldig mye bilder og videoer av disse perfekte, altså, ja, det er jo omtrent kjoler da, på liksom toppen av et stort fjell. Ja. Og det er jo ikke tur og friluftsliv som det egentlig er. Nei. Det er faktisk, det er blod, svett og tårer noen ganger da. Ja, og du fryser jo, ikke sant? Selv om du står med singlet på toppen, så er det kanskje sånn, så har du gått med dunjakka opp, fordi det var så kaldt. Ja. Og været skifter ekstremt fort i fjellet. Så jeg er litt sånn opptatt av å bare prøve å dele litt sånn ærlig innhold, da, at det er, du har kjipe dager, og det er grining, og du er sulten og sinnet og på steinene, og, ikke sant? Det er veldig mye sånn, da. Og så er det ekstremt mye fine ting, så det er ikke det. Ja. Det er jo, men å dele de der opp- og nedturene, da, og de kontrastene. Du snakket jo om, hvis det var en proviant, sånn, fikk du fiske noe på turen, eller? Er du fisker? Ja, jeg fisket mest i Finnmark. Ja. Og endte jo med å sende hjem fiskeutstyret da jeg syklet. Ja. Fikk det tilbake igjen i Skarvheimen, men da ble det ikke så mye fisking faktisk. Da kjente jeg at jeg måtte fokusere på å gå. Ja, men skal ha tid til å fiske også. Ja, jeg merket jo det at det ble ikke alltid så mange kast på slutten av dagen, for du er ganske sliten. Ja. Men det ble en del fine ørret og sik og ja, litt forskjellig. Mm. Du, klarte du å, altså vi hadde jo han, han står stille på navn, men altså folk som går Norge på langs tar jo gjerne av mye vekt, altså klarte du å ta i det nok næring? Nei, egentlig ikke. Nei. Det er et problem, og det har jeg merket, jeg har akkurat vært på en langtur nå også på vinterstid, og gått massiv, og det er jo, altså jeg merker nå, jeg har kommet hjem og er sulten. Ja. Og, alle lager er tomme. Ja, og jeg gikk jo ned noen kilo underveis, og ganske fort, tror jeg, sikkert bare en måned ut i turen. Ja. Du går jo på minussiden med kalorier
veldig fort. Og jeg jo, jeg en person som elsker smør, for eksempel. Jeg sånn skikkelig smørunge. Så jeg hadde jo mye smør i realen, for eksempel. Ja. Og det jo veldig mye ekstra kalorier, bare der. Og prøvde å ja, spise fett og sukker og det kom over. Altså det jo sånn at du bare trøkker inn på til slutt. Og spiser alt. Ja, du bekker et punkt. Kanskje ja. Etter to måneder, hvor du bare eter og eter. Ja. Og, men jeg var fortsatt på minussiden, altså. Ja. Og merket at sånn særlig den snackingen underveis på dagsetappene etter hvert, det sånn, jeg fikk ikke i meg nok da. Nei. Jeg kunne bare egentlig, kunne jeg ha gått og spist og spist og spist, men det jo sånn magen, klarer jo ikke det etter hvert, ikke sant? Ja. Og så er det noe med at hvis du spiser veldig mye, så må du ofte på do også, så det blir en sånn der dum balanse. Jeg ser du har sånn sportsklokke, de teller jo kalorier og sånt. Fikk du sett hva du brukte på en sånn vanlig lang dag, eller? Jeg litt usikker, faktisk. Ja, okay. Jeg har ikke... Men det går jo gjerne sånn, i hvert fall for en mann da, så går det jo gjerne fra 3-4 tusen og oppover til kanskje både 6 og 7 og 8 tusen kalorier. Ja, jeg tror jeg i hvert fall var på 3-4 tusen. Ja, og da skal du spise litt for å kompensere for det, altså. Ja, det jo, i en real er det kanskje 500-600 i en vanlig real. Ja. Sånn, ja. I de store pakningene så er det vel nesten 1000. Ja. Og selv det er jo nesten litt lite. Ja, altså jeg økte jo til 1000 på middag etter hvert, og det var jo ikke nok. Jeg kjente jo det. Ja. Men ja, jeg møtte jo et par kjærestepar som gikk Norge på langs, som førte statistikk over alt de gjorde. Ja. Hver eneste sjokoladebar, hva de hadde spist, hvor mye av hver, hvor langt de hadde gått, hvor mange regndager det var. Altså, ekstrem statistikkføring. Og jeg helt motsatt. Ja. Jeg har ikke ført statistikk på noen ting. Jeg har ikke peiling på hvor mye jeg har spist, hvor mye jeg har brent av kalorier. Nei. Altså... Jeg visste ikke engang hvor mange kilometer det hadde gått. Selvfølgelig, jeg visste jo hvor mye kilometer det hadde gått per dag, ja. Men sånn totalt. Jeg har ikke hatt tracking på noen ting. Nei. Jeg har tracket turen min på GPS, så jeg kan gå og se på kartet, som er gøy, og liksom, ah, der er jeg bare innom, og mer sånn til neste tur, da. Så vet jeg hvor jeg har vært. Men jeg klarer ikke å føre statistikk på noen ting, fordi da klarer jeg på en måte ikke å nyte det øyeblikket heller. For det blir for mye, ja, men det blir for mye for meg. Ja, for det er jo enkelte som legger ut, og det er jo morsomt å følge med på liksom antall kilometer, antall skritt og litt sånt. Det er jo morsomt for oss som følger med, da, men jeg kan jo skjønne at det er liksom litt slitsomt å skulle måtte oppdatere hver dag. Da. Ja, det er nok med å liksom, vite hvilken dag jeg var på. Ja. Altså dag 1 til 135, og ja, hvilke områder jeg var i og sånn. Og det la jeg ut. Men også, jeg kjente også på det at jeg la ut en del i etterkant. Jeg la ikke ut at jeg sover her i natt, nei. For eksempel på nei. Sosiale medier, ja. Som en jente alene. Og det var litt sånn prinsippet jeg hadde. Ja. Men, sikkert er greit sånn sikkerhets... særlig hvis du er i nærheten av befolkningen, ja. På en måte. Det er jo trygt i den norske fjellheimen, da, men likevel det er jo... Ja, det er rart med det, men det er jo mye, mye farligere å gå på byen og rangle rundt i gaten i Oslo på lyse dagen enn å gå i fjellet. Det er det. Selv om mange er redde for å sove ut alene, så ja. Ja, er det tryggeste du kan gjøre. Nesten. Ja, sivilisasjonen er mye farligere. Ja, da. Ja. Men sånn, etter denne turen, hvordan fungerte kroppen og operasjonen og alt? Var du i bedre form når du kom i mål? Ja, jeg var jo det. Og så kan du si, det er jo en ekstrem måte å restituere kroppen på etter en operasjon. Ja. Det er jeg enig i. Ja. Men da jeg kom i mål, så var det vel... Ja, det må jo ha vært 7-8 måneder siden da, operasjonen... Nei, unnskyld. Nei, 4,5. Nå tenker jeg hva det er nå. 4,5 pluss 3. 4,5, 5 måneder. Og da har det jo skjedd mye med kroppen. Og så tror jeg at... altså, jeg mener ikke at pasient, altså kronisk sykdom, eller mennesker med kronisk sykdom, eller sånn, skal legge ut på en ekstrem tur... Men jeg tror veldig på at naturen er en god terapi da, for veldig mange, og egentlig mye mer enn vi tror. Både for psyken, men også liksom for fysikken og smerter. Da, og kroniske smerter. Så for meg har den turen her vært, jeg tror det her har vært den ultimate healingen da, for meg etter den operasjonen. Og så har jeg vokst veldig mye psykisk, og vokst mye som person. Mestringsfølelse og klare det du masse har gjort. Masse mestring. Det er så mye mestring. Ja, det er mestring hver dag. Og altså, hvis du åpner øya da, og er oppmerksom på det,
så er det veldig mange mestringspunkter da, i løpet av en dag på en tur. Det er alt fra om du klarte å tenne bålet, om du klarte å sette opp teltet, om du klarte å nå distansen, om du klarte å få i deg realen, som du holdt på å gulpe opp. Altså, det kan være så mye da. Ja. Satte du sånn et mål for hver dag, at du skulle gå dit liksom, på kart? At, ja. Det gjorde jeg. Jeg hadde et mål, og så var det noen ganger jeg ikke klarte det. Ja. Og noen ganger jeg klarte mye mer. Så jeg har også vært veldig opptatt av å gå litt etter dagsform. Ja. Fordi enkelt, jeg gikk jo 3,7 mil, tror jeg, jeg tror det var det meste. Det er langt. Ja, du hører at jeg ikke har helt kontroll. Jeg har ikke track. Du har ikke ført statistikk. Ja. Nei, men så jeg hadde noen dager hvor jeg virkelig trykket ekstra på, og så også at liksom terrenget ikke var så kupert som jeg trodde det var på kartet type, og så gikk jeg lenger. Ja. Men det hendte også at jeg selvfølgelig gikk kortere da, hvis kroppen min ikke samarbeidet, rett og slett. Ja. Har du blitt bitt av langturbasillen? Ja. Ja. Har du nye prosjekt på gang? Du hadde nettopp gått massiv, sier du her. Det er jo en bra tur da. Det er en skikkelig bra. Altså, den er brutal altså. Ja. Den er massiv, for å si det. Ja. Det var med fetteren min. Ja. Og bestekompisen vår, som har liksom hatt en sånn turgjeng noen år, og så er vi mest ivrig, så ble vi enige om at vi som er mest ivrig, vi må utfordre oss selv og gå en lang tur. Så vi brukte 22 dager da, på å gå fra Haukeliseter til Sotaseter på vinterstid. Ganske sykt å gå opp for de som er kjent i Utladalen i Jotunheimen. Det er helt sykt å gjøre det med pulk. Jeg kommer aldri til å gjøre det igjen. Nei. Fordi det er så bratt. Og hvis du mister feste der, så er det mange hundre meter nedover. Så det er litt sånn... Det har vært en ganske brutal og tøff tur, men veldig givende. Masse mestring. Skikkelig fine områder. Det er flott område. Ja. Så det har også vært en sånn... Det har jo vært et mål i kanskje... 3 år for meg da, å gå massiv. Mens jeg gjorde det vinterstid i stedet for sommerstid. Ja, for det er jo en drøy nok tur sommerstid da. Ja, det er det. Men du... Jeg har mange tanker da, om ting, altså turer. Du har ikke spikret noe ny langtur? Ikke... Tenker du at du skal gå Norge på langs en gang til? Altså, du snakket om et par områder du ikke hadde fått vært innom. Og... Ja. Jeg skal i hvert fall... besøke de områdene jeg ikke har gått under Norge på langs. Og jeg har litt lyst til å gå Norge på langs på vinterstid. Ja. For å liksom øppe nivået. Ja. Men jeg har ikke sånn, altså jeg har veldig mye tanker og veldig mye drømmer. Og så vet jeg ikke helt hva jeg skal begynne med. Men det jeg i hvert fall skal gjøre sånn i år er å arrangere en del jenteturer. Ja. Som jeg gjør på eget initiativ da, kan du si. Som jeg har gjort litt før. Og det type sånn korte turer, eller bare... Ja. Kanskje 1-3 overnattinger, eller en sånn lang helg. Krysse noe... Ja, kanskje Finnemarka, som ligger i hjertet mitt nærest. Ja. I mellom Lier og Drammen og Vikersund. Så litt sånn mer lavterskel koseturer, i hvert fall for meg nå. Jeg ser et stort engasjement, litt som vi snakket om når vi møttes i stad, at det er veldig mange jenter som ikke har venner, og en vennegjeng som går masse turer. Så det er et behov for å skape et lite community, da, hvor jenter også tør å være med ut på tur. Ja, for vi snakket om denne kjønnsforskjellen, som jeg sa at liksom gutter stiller ikke opp og sånt, altså hvis jeg hadde arrangert en sånn tur, så måtte jeg ha noe godt alene, tipper jeg. Ja, så det er jo selvfølgelig noen arrangerte turer og DNT-turer og forskjellig sånn, hvor det dukker opp menn, men DNT ser jo det at det er veldig mange damer da, og jenter som melder seg på kurs og arrangement da, sammenlignet med menn. Og jeg tror vi har litt høyere terskel for å tørre ting alene. Og det skjønner jeg, for jeg har vært der selv også. Den der første utenatta, ikke sant? Det er så lite du vet og er trygg på. Så da, å være trygg et sted da, jeg tror jenter kjenner mye på det. Da snakker jeg hvertfall for meg selv. Ja.
Og så det noe med at veldig mange jenter har ikke vært i militæret. Ja. Så de har ikke hatt den første utenatta sin. Mm. Så terskelen for å sove ute litt høyere. Ja. Og den der, hvordan kle seg, kommer jeg til å fryse? Mm. En del sånne tanker. Ja. Og den der, å nei, tenk om det kommer dyr. Og det liksom teite tanker som jeg har tenkt det selv, så jeg vet hvordan det men det litt som vi snakket om da. Det mye farligere i sivilisasjonen ja. enn å gå ut i skaven alene. Såg du masse dyr på turen for eksempel? Sånn, ja, altså. Mye. Ja. Mye ful, stor ful, altså alt. Ja. Alt mulig av, ja. Men ingenting som var farlig. Ingenting som var farlig. Så ikke bjørn heller, selv om det, altså det heller ikke farlig, no. egentlig. Men masse elg, rådyr, reinsdyr, altså masse. Mm. Mange hundre. Ja, store opplevelser det altså. Det er helt fantastisk. Ja. Du, vi begynte jo med denne endometriosen. Endometriose. endometriose, som ja. Jeg kanskje klarer å si til slutt. Hva prognosen for de som har fått den diagnosen? Kan den bli frisk? Nei, det jo en kronisk sykdom. Ja. Det kommer igjen. Mm. Jeg har jo operert, og de har skjært bort dette vevet inne i kroppen min. Mm. Men så kommer det jo igjen. Ja. Og så Det er veldig morsomt, fordi det jo ikke forsket på, så man vet jo veldig lite da, kan du si. Det ingen kur for det. Nei. Det hormonell behandling som kan fungere for noen, altså p-piller eller spiral og sånne type ting, som demper da blødninger, som igjen gjør at du har mindre smerter. Mm. Og noen blir satt i kunstig overgangsalder, sånn at kroppen din tror den ferdig, ikke sant, med menstruasjon og sånne ting, for også å dempe smerter. Men... Og worst case, så det noen som opererer ut eggstokker eller limor, da. Mm. Og det ganske brutalt. Ja. Da får du jo heller ikke barn, ikke sant? Nei. Det ganske mye konsekvenser. Ja. Men det jeg kan si jo at det tar i gjennomsnitt 7 år å få diagnosen. Oi, det lenge. Det lenge. Det 500 000 nordmenn som blir rammet av det, av endometriose og adenomiose. Mm. Det veldig, veldig mange mer enn andre sykdommer, som diabetes eller andre, altså også alvorlige sykdommer, så jeg skal ikke kimse av det, så jeg mener ikke å henge ut noe som helst. Men det sier litt om alvor i det, og at det veldig lite forsket på. Jeg kan garantere en ting, hadde det vært menn som hadde hatt så vondt neden til og blødninga, så hadde det vært forsket på. Det hadde det. Og kanskje vært en kur til og med. Ja, dessverre. Sånn er det, altså. Men, det ja, jeg tror det altså, kvinner kompliserte og har hormoner, og det mange ting, ikke sant, som gjør at det komplisert å forske på. Ja. Men bare endometriose i seg selv er jo kjempekostbart. Mm. Mange milliarder i året det regnet ut da, at dette krever, altså... Jeg bare syke fra deg, tenker jeg, at altså, det jo ikke alle som sikkert klarer å gå på jobb. Når du... Ja, det akkurat det. Du har litt som jeg nevnte, men noen fungerer og har endometriose. Mm. Jeg en suksesshistorie på at en operasjon kan redusere smerter, og at du får bedre livskvalitet etterpå. Mm. Og det derfor jeg også bruker stemmen min, fordi at jeg har energi nok til å snakke om dette, og ikke sant, fronte noe som viktig, for jeg vet at jeg har snakket med så mange, når jeg har begynt å dele om dette her, så det mange som henvender seg til meg, og det sitter jeg så stor pris på, og da hører jeg dessverre om så mye forferdelige tilfeller. Og det noen jo liksom halvt sykemeldt, eller på en måte blir litt eller ganske preget av hverdagen, og det kan være kvinner som allerede har født og har barn, ikke sant? Og så skal du da deale med det her i tillegg. Mm. Og noen jo uføre. Ja. Ganske mange. Og det jo et kjempeproblem. Mm. For arbeidsplasser og altså for samfunnet. Absolutt. Ja. Så det kjempealvorlig og preger samfunnet vårt og ikke forsker på. Det får vi håpe. Det blir en slutt på at noen tar tak i det. Sånn. Men du, hvis det noen som sitter og har veldig lyst til å tenke at de skal gå Norge på langs, eller en annen lang tur for så vidt, da, som tar meg en uke, men ikke får det til, eller hva, er det noen triks for å på en måte ordne seg
denne friperioden og økonomi og familie og alt det som på en måte holder en litt tilbake da? Ja, altså jeg skjønner veldig godt at det er krevende for mange å sette av for eksempel 5 måneder da. Ja. Og noen gjør det på type 3,5 måneder og gønner på. Kanskje få litt varig med en etterpå også. Det er jo ulempen. Jeg ble sterkt anbefalt å sette av da 5 måneder hvis jeg hadde mulighet. Mm. For det er noe med at du, ikke sant, langturbobla, når du først er på eventyr, bruk litt tid. Jeg vet om folk som, mennesker som har familie, som gjør dette i etapper, og går det over flere år. Mm. Det er mulig. Ja. Men så er det jo til syvende og sist. Jeg har jo møtt veldig mange etter den turen her, som sier, åh, du er så heldig, Mari. Ja. Åh, du er så heldig som har gått Norge på langs og har tid til det. Så da sier jeg bare, men jeg har jo tatt tid. Mm. Ikke sant? Jeg har tatt tida. Ja. Jeg har prioritert å ikke få god lønning et halvt år. Ja. Tatt ulønnet permisjon for å følge drømmen. Mm. Fordi jeg vet at jeg får masse igjen, og jeg blir jo mye rikere i livet enn å sitte med sekk med penger, ikke sant? Det er jo sånn. Og angre. Ja, så det handler om prioriteringer. Ja. Og så skjønner jeg at for meg passer det veldig bra akkurat nå, og jeg har ikke barn. Mm. Jeg har ikke huslån. Enda. Snart. Så det er klart, jeg tror man kan gjøre ganske mye tiltak, da, og jeg vet jo om noen som har gått Norge på langs, som leier ut huset. Mm. Og leier ut, eller selger bilen, ikke sant? Ja. Så ja, det skjønner at det ikke passer for alle, men jeg tenker også at jeg personlig er veldig opptatt av de små eventyrene også. Mm. Så selv om jeg på en måte har gått langtur nå og vil på flere langturer, så er det veldig mye glede da, i å dra på tur i ferier og altså nærturer i hverdagen. Og, det, og det er veldig for. Sett av en lang helg eller en uke, kanskje til og med 2 uker, det klarer jo mange hvis de vil. Ja, det er det jeg tenker da. Så, Monsen og Mattis har jo snakket om det, at det bare, bare du tenker langt nok frem og avklarer med familien, og setter av både tid og penger og med arbeidsgiver og alt sånt, så er det liksom det meste mulig. Ja, det er det jeg tenker. Planlegge litt, så får man det til. Mm. Ja. Mm. Skal vi si at det får være siste ord, at tenk å planlegge, så får den det til. Yes. Tusen takk for praten. Takk selv.